Sannsynlig David Paulmin leverte fantastisk. David Paulmin, goalkeeper, shot stopping. Nieves, nei, skal skyte han. Nieves skyter han, og det kjempeskutt. Det i hvert fall kampens første gode sjanse. Paulmin. Skal man øke da, Stokke? Neida! Prøve en chip der, Stokke. Rett i fanget på David Paulmin. Og det så bare helt tåpelig ut.